Hallo dere, og velkommen tilbake til en ny vlogg på min kanal. Klokka er, skal vi se, den er 10. Det er lørdag. Jeg sto opp for sånn noen timer siden, men egentlig bare ligger og koser med Milo i senga. I dag så er planen at jeg skal ta med meg lillesøsteren min på senteret som er rett her borte. Vi har snakket lenge om det, at vi skal ha en sånn jentedag, jeg og hun. Hun er jo 2 år gammel, men... Det er veldig morsomt å henge med henne nå, for man kan liksom ha ordentlige samtaler, og hun skravler og sier så mye rart og alt mulig. Så derfor tenkte jeg at dette er en morsom ting å vlogge. Jeg er hos tanta mi inn på rommet til fetteren min, og grunnen til det, jeg vet ikke om jeg har fortalt det på YouTube, men jeg bor ikke hjemme lenger, med mindre det er noen som er hos meg, og det er egentlig ikke noe jeg selv vil. Jeg vil selvfølgelig bo hjemme, men grunnen er at folk kommer hjem til meg, og banker på døra mi og ringer, eller ikke ringer på, for at ringeklokka funker ikke, og takk Gud for det, hvis ikke hadde den sikkert gått til 100. Men folk står og banker på døra mi veldig, veldig ofte. Det kan skje i ukedager klokka 10 på kvelden, og da er det litt sånn at jeg tror ikke det er så veldig mange barn som er ute på det tidspunktet når det er skole dagen etter. Så jeg vet ikke om folk gjør det fordi at de vet at jeg blir redd, eller om det faktisk er noen som, jeg vet ikke. Jeg synes det er kjempeubehagelig at ikke jeg vet hvem som står på andre siden av døra, og jeg åpner jo ikke. Så jeg har flyttet hjem til tanta mi. Før jul så bodde jeg her i kanskje 2-3 uker. Og nå har jeg vel bodd her i cirka 2 uker. Men når jeg har noen til å sove hos meg, så sover jeg jo hjemme. Men alene så tør jeg ikke lenger, fordi at jeg har opplevd veldig skumle episoder før med at jeg har hatt stalkers som har kommet på døra. Og da har det ikke vært barn, det har vært voksne mennesker. Det har liksom... satt en sånn skikkelig støkk i meg, da, at etter det skjedde så har jeg bare fått panikk for hver eneste gang det banker på døra at ikke jeg vet hvem som står på andre siden. Det er sykt irriterende, for at jeg har selvfølgelig lyst til å bo hjemme, det er mitt hjem, og folk burde ha såpass respekt at de ikke kommer hjem til meg, men folk kommer hjem likevel, så det er liksom ikke noe å gjøre med det, føler jeg. Men vi skal få satt opp et overvåkningskamera, og deretter så kommer alt til å bli anmeldt uansett. Fordi at det skal ikke være sånn at jeg ikke tør å være i mitt eget hjem. Sånn skal det ikke være. Men nok skravling, nå skal jeg komme meg i dusjen, og så skal jeg... Ok, jeg må bare vise dere håret mitt, for jeg var på en shoot for 2 dager siden. I går så hadde jeg bare hjemmedag, jeg bare satt og jobbet en del hjemme. Og så skulle jeg egentlig dusje på kvelden, men så rakk jeg det ikke. Jeg var så trøtt. Så bare se på håret mitt. Altså, det er krise. Det er så mye hårspray og hårgelé og alt mulig. Så jeg må komme meg i dusjen nå og få dusja ut det. Det kommer til å ta en evighet å greie ut dette her. Og det er så vondt. Her har vi da dagens outfit. Det ble litt chill i dag i og med at jeg skal bare en tur på senteret, og så skal jeg hjem og fikse meg ordentlig etterpå igjen. Så jeg står hjem på gamerommet. Men nå skal jeg gå ned og få i meg noe mat hos bestemor og bestefar. Og så skal jeg hente Cornelia. Eller få hun ned. Vi bor jo i samme hus, men få hun ned, og så skal vi stikke på senteret. Hei, YouTube! Hei, YouTube! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hva er det vi skal for noe nå? Kjøpe is. Skal vi kjøpe is på Linderud? Mhm.
Nei, bare. Jeg vil ha på neglelakk. Neglelakk? Ja. Ok, så vi skal gå og ta på neglelakk og spise is. Ok, hvilke farger er det du vil ha på neglene? Rød. Rød? Ja. Ikke rosa? Men bare rød. Bare rød neglelakk. Ok, da skal vi fikse neglelakk på senteret. Og is. Ja. Vil du ha McDonald's-mat også, på fri og hamburger? Ja. Ok, men da må Tine få en hus. Hvem er det jenta til i dag? Tine. Er det Tine sin? Ok, du må holde hånda til Tine hele tiden. Lover du det? Ja. Og så må du si fra hvis du skal på do. Ja. Ja. Da er vi på vei til senteret. Pappa skal, ja, sier du. Pappa skal kjøre oss, og så... Jeg kan også være med. Hvem? Ja. Hvem skal være med? Jeg. Ja, du skal være med? Ja. Ja, selvfølgelig skal du være med. Ja, Cornelia skal på senteret. Og pappa skal kjøre oss, og så skal jeg ha hun her for meg selv i noen timer. Så vi skal da spise og fikse neglene, er hennes ønske. Pappa, det er borte. Hæ? Pappa, det er borte. Ja, pappa, det er borte. Skulle løpe bort til pappa? Ja. Ok, kom her. Åh, kjøp seg. Skal du vise frem de fine skoene dine? Ja. Se på de fine skoene. De er fine, altså. Hvem fikk du de av? Tina. Ja! Kom her. Du må holde hånda mi. Pappa, ikke gjør det. Nei, hun blir skikkelig sinna nå. Du skal ikke være med. Er du klar? Ja. Ja, se så fin. Nei, ikke gjør sånn. Ikke gjør sånn. Det er fordi ikke gjør du kan ta på dem, men ikke klemme på dem. Lelia, hvem er det? Hæ? Tine. Er det Tine på bildet? Fant du et bilde av Tine? Åja, den vi setter tilbake igjen. Der skal den stå. Skal vi gå og fikse neglene? Da har vi kommet til oss og skal fikse neglene hennes. Så har vi fått masse farger her. Hvilke farger er det du har lyst på da? Den. Lilla? Ja. Vil du ha lilla, eller rosa, eller rød? Den. Lilla? Ja. Ok, da tar vi lilla. Du var jo så bestemt på rød i sted. Ja. Men nå vil du heller ha lilla. Var lilla den fineste? Var det den her? Ja. Eller var det den? Nei, den skal vi få. Bare den. Bare den? Ja. Ok, Sara bestemmer seg for denne fargen her. Smile litt da. Smil. Kan du gjøre den? Å, så fine negler du får nå! Er du fornøyd? Ja. Det blir kjempefint. Ok, jeg har glemt litt hvordan det er å skulle ha barn på senter. Så ja. Nå måtte vi bruke 40 kroner på denne maskinen her. Frøkene har bestemt at vi skal på Mac-en og spise burger og is. Så det er planen nå. Og så har vi fått kjøpt morsdagsgave til mammaen hennes. Ja. Så blir det burger og is. Nei, du. Nei, nei, nei. Nå er det et annet barn som leker der. Vi kan kjøre den etterpå. Vi kan kjøre den bilen der etterpå. Kom her. Cornelia, kom her. Nå skal vi gå og spise. Ok, gå og sett deg i den, da. Det er liksom på alle sånne steder som er rundt på senteret her, med de greiene der, så skal hun sitte oppi. Dette her er tredje. Du må tygge godt.
Da har vi fått satt oss ned på McDonald's, og frøkene er veldig fornøyde med hamburger, fått seg bok og greier. Sliter litt med å drikke, for at Sugerør er litt for stort, og hun er litt for liten på bordet. Men ellers går det veldig bra. Så det er to stykker samtidig? Oi, yes. Er du sikker på at dette går så bra? Må du spise da? Skjønner du ingenting? Jeg vil ha den. Vil du ha den? Ok, ta den da. Sånn, så må du holde den i hånda di. Og så må du drikke. Oi! Var det godt? Ja. Ja, så bra. Oi! Nei, ikke hele hånda til deg. Jeg har fått en bok. Ja, du har fått en bok. Det har vært kjempeveldig. Ser du? Å nei! Oh no, Cornelia. High five. Oi. Ja, da er det en frøken som er sliten. Cornelia, du kan ikke legge deg ned på gulvet sånn. Kom da opp. Nå skal vi gå videre. Kom igjen. Cornelia, opp. Opp. Cornelia, du skal reise da. Here. Koser du deg? Ja, mam. Oi. Herregud. Det ser du da. Var det godt med is? Ja! Er det noen som ble litt hyper etter å ha fått i seg is? Ja! Ja! Hvem er du jenta til? Pappa sin! Er du pappa sin? Min sin! Men bare Tine sin. Bare Tine sin! Nei, det er kapt ute! Se da! Jo, vi kastet. Men du ikke kan du ute. Du, Cornelia? Nei, du skal ikke bære den. Den er alkohol i den. Oi, men du... Nei! Den må jeg kappe. Åh, ja, det var alkoholen til Tine. Må jeg kappe. Nei, Cornelia. Har du hatt det koselig i deg? Ja. Få se på neglene dine, da. Wow! Vil du gjøre dette her flere ganger? Æsj, du sleiker deg nå. Æsj, Cornelia. Cornelia, nei. Folk ser jeg på deg. Du kan ikke stå og sleike på ruta. Det kom i bil. Du vet hvem som er utenfor her nå, som vi skal gå og møte nå? Det kom i bil ute. Nå kommer pappa. Så det betyr... Pappa ute. Så det betyr at Tine er ferdig som barnevakt i dag? Pappa, jeg er her! Har Tine vært flink som barnevakt? Nei! Hæ? Ikke? Æsj, Cornelia, det der er ekkelt! Det der er æsj! Æsj! Nå, æsj! Nå holder det! Hvis ikke, får ikke du is av Tine lenger. Du! Nei! Jeg ble aldri ut i den isen, for hun ble helt gæren. Du er dritekker, Cornelia. Jeg merker at jeg orker ikke å ta den kampen her engang. Tenk på de som går der ute. Hva ser hun? Jeg driver jo vaske. Vasker du ruta? Jeg ringer bestemor. Ja. Du trenger ikke å vaske ruta, du. Mamma, ikke slå ropa. Ikke slå ropa? Nei. Jeg slår ropa. Du! Nei! Nei, ikke gjør det. Ikke gjør det? Nei. Nei, ikke slå ropa.
Jeg slår opp! Nå er jeg ferdig som barnevakt, og takk Gud for det. Bilturen hjem fra senteret tar 2 minutter, og på den korte tiden klarte hun å sovne. Så jeg tror hun er veldig, veldig sliten etter i dag. Så søt, lille venn. Da er det dagen etter, og jeg tenkte bare å ha en liten oppsummering av hvordan dette egentlig gikk å være barnepasser. Og jeg følte at det gikk veldig bra. Altså, hun er jo en vrang unge, veldig sta er i den alderen hvor hun skal gjøre alt selv. Men jeg hadde det skikkelig koselig med Cornelia, og vi har snakket om det i ettertid, at dette her må gjøre mer. Så det kommer nok ikke til å bli det siste dere ser av henne på kanalen, og det er jo mange som har spurt om vi på en måte kan ha sit-down-videoer også, så det tenker jeg å få til. Men det var egentlig alt for denne videoen her, og jeg håper at dere likte den. Om dere gjorde det, så må dere huske å like, abonnere og kommentere, og gjerne fortell meg om hva slags videoer dere ønsker at jeg lager med Cornelia. Så ses vi snart igjen! Mwah!